Unge Høyre ser ut til å ha gått fra å være liberalkonservative til å bli nasjonalkonservative. Ja, uttalelsen kommer fra Unge Venstres første nestleder i tidsskriftet Minerva, og bakgrunnen var lesing av Unge Høyres første utkast til et nytt program. Og den som er første nestleder, det er deg, Hans-Jakob Hund-Thomsen. Hvordan begrunner du den lesingen? Det handler jo om et større bilde her i programmet til Unge Høyre, hvor det er en mye større fokus på nasjonale interesser, og nasjonale interesser forstått veldig smalt. Og det jeg kanskje reagerer mest på er jo bistandspolitikken som Unge Høyre foreslår, hvor de foreslår å kutte en tredjedel av hele budsjettet, legge ned Norad, hvor man sier at man egentlig skal utelukkende handler om våre egne interesser og bort fra bistands opprinnelige mål om å redusere fattigdom og bidra til global utvikling. Og det mener jeg er dumt av to grunner. For det første fordi bistand er i vår egen interesse, nettopp å sørge for en verden med mindre krig, konflikt og fattigdom, og at det er en investering i vår felles fremtid. Men også fordi jeg mener jo at vi har et moralsk ansvar, og klart at utenrikspolitikken kan ikke utelukkende ta utgangspunkt i våre egne interesser. Vi har også et moralsk ansvar, og da tror jeg det er klokt å ha to tanker i hodet samtidig. Mm. Så det populære politikken det. Ola Sønneby, leder i Unge Høyre. Hvordan smaker merkelappen nasjonalkonservativ? Jeg tror det var Sylvi Listhaug en gang som sa at hun fikk en flau smak i munnen eller noe sånt om samme uttrykket. Unge Venstre skyter jo spurv med kanon. Fordi hvis Unge Høyre i morgen ville fått gjennomslag for vår bistandspolitikk, så ville Norge på verdensbasis vært den femte største giveren av bistand. Det gjelder både per bruttonasjonalinntekt og per innbygger. Og så synes jeg rett og slett den beskrivelsen at nasjonalkonservatisme er feil, jeg synes kanskje er en feil man ikke bør gjøre, og det er av flere grunner. For det første så gjenkjennes de partiene ved at de er mot EU, ved at de er mot internasjonalt samarbeid, ved at de er mot liberale hegemonier. Alt det er stikk i strid med den politikken som Unge Høyre har vedtatt. For det andre så synes jeg det er synd at Unge Venstre legger seg på en linje der de umuliggjør en debatt før den i utgangspunktet har begynt. Og lederen av Unge Venstre, hun gikk jo enda lenger, hun mente at Ola Svenneby importerer tankesettet til Marine Le Pen, som er litt skremmende fordi man først og fremst blottlegger sitt eget fravær av kjennskap til hva hun faktisk står for, men det gjør også det vanskelig å bekjempe nettopp de kreftene. Jeg tror det viktigste vi kan gjøre for å bekjempe nasjonalkonservatismen som er på fremvekst i Europa, er å ta debattene inn i sentrum og sørge for at vi gir gode svar på det som åpenbart bekymrer mange velgere, uten å adoptere verdenssynet, uten å adoptere løsningene, men det er noe av det viktigste, og det umuliggjør egentlig Unge Venstre med den type måte å argumentere på. Da. Men når det gjelder selve politiske retningen, er det en bevisst dreining mot Høyre? Jeg synes det er skuffende egentlig av generelt alle partiene og den norske samfunnsdebatten at alle sammen er enige om at Norges sikkerhet avgjøres i Ukraina. Det er et utgangspunkt vi alle har, og at det er alle enige om. Og så er alle enige om at det kommer til å bli en veldig mye mer urolig verden som Norge skal være en del av. Det bør faktisk få noen konsekvenser. Da kan vi ikke fortsette med den samme politikken vi har gjort de siste 30 årene. Var det ja eller nei på at dere dreier politikken mot Høyre? Hele poenget her er å gi nye svar. Til mitt skjønn er det ikke å dreie politikken til Høyre. Det er å gi politiske svar på de utfordringene som møter oss, og da får det være litt sekundært egentlig om det er til Høyre eller til Venstre. Thomsen. Altså, det er jo ikke noen motsetning her mellom å ruste opp forsvaret, som jeg er helt enig med i Svenneby om, å sikre Norges trygghet og samtidig bidra til å løse de globale utfordringene vi står ovenfor. For å sette det litt på spissen, så hjelper det ikke Sahel-regionen i Afrika at vi bevilger mer penger til sjøforsvaret. Sånn? Jeg mener vi kan gjøre både å ruste opp forsvaret, men også bidra til å løse de store felles utfordringene vi står ovenfor. Og det er jo også i aller høyeste grad geopolitikk. Det har jo også i aller høyeste grad noe som påvirker våre interesser. Og som Unge Høyre påpeker, så er det jo klart at verdens maktdynamikk endrer seg, ikke sant? Enten vi vil eller ei, så vil Vesten få mindre makt i fremtiden. Og da er det viktig at vi har gode internasjonale relasjoner. Nå tror jeg det er en utrolig dum strategi å kutte i bistanden slik at vi blir oppfattet som en mindre generøs nasjon hos veldig mange land. Sølvi. Ja, altså, Norge vil fremdeles, som sagt, være den femte største bistandsgiveren i verden, som godt mener at man vil gi enda mye mer. Jeg bare mener at når man er enig om at Norges sikkerhet ikke lenger kan tas for gitt, når alle er enige om at Russland og Kina kommer til å være en trussel på en helt annen måte, og når alle er enige om at vi ikke lenger kan være like avhengig av USA, så fordrer det faktisk nytenkning. Og jeg synes man gjør det litt enkelt for seg selv når man mener at man har svar på alle de utfordringene. Altså, jeg har ikke det. Men for å ta et eksempel. Forsvarssjefens alternativ A for å sikre landets forsvar som kom i 2019, den medførte en merkostnad per år på 28 milliarder kroner økning til forsvaret.
Det er like mye som Rødt har foreslått å øke skattene med. Og det er i tillegg til at vi kommer til å få en eldrebølge, i tillegg til at vi kommer til å få flere utenfor arbeid, og i tillegg til at det generelt sett vil bli mer internasjonal uro. Og da peker seg ut én næring, eller én del av statsbudsjettet som man vil verne, eller Unge Venstre sitt tilfelle, til og med doble bevilgningene til, synes jeg er useriøst. Jeg synes ikke det, da har man ikke gitt en fair nok sjanse faktisk da prøve å finne nye svar på de utfordringene. Useriøst, Thomsen. Ja, det er jeg ganske uenig i. Altså, her setter på en måte Svenneby opp at det er enten må man satse på forsvar, eller så er det bistand. Ikke sant? Men det er jo veldig mange andre deler av statsbudsjettet som ikke er strengt nødvendige for å bevare et velfungerende samfunn. Altså, senest på fredag så la jo regjeringen fram Nasjonal transportplan, hvor man foreslår å bruke 120 milliarder hvert eneste år. Det er 2,5 bistandsbudsjett. Jeg tror dette er selvfølgelig gode intensjoner, men som Unge Høyres program sier, det er det viktigste først, og i en mer urolig verden så er det viktig å sikre Norges trygghet, Norges grenser, ruste opp forsvaret, men også til å bidra til å løse de store utfordringene vi står overfor, og da kan vi rett og slett ikke snu ryggen til verden når det er som vanskeligst. Politikk er å gjøre valg, men hvorfor akkurat den prioriteringen da deres et riktigere valg enn Unge Venstres? Jeg har ikke satt opp noen motsetninger mot hverandre i det hele tatt. Jeg tror at vi skal erkjenne at dette kommer til å påvirke samfunnet vårt mye mer enn det man har en ærlig diskusjon om i dag. Det kommer til å påvirke helsepolitikken vår, forsvarspolitikken vår, velferdspolitikken vår generelt. Hvis vi nå fortsetter på måten vi gjør det på, så må en av tre jobbe i helse. Vi kommer til å øke pensjonskostnader, og det regnestykket går rett og slett ikke opp. Og så mener jeg likevel at dette handler også om å stikke fingeren i jorda litt internasjonalt. Vi har et utenriksdepartement som har veldig mye penger å bruke på bistand, og veldig lite på diplomati. Og i en situasjon da, hvor vi blir mer avhengig av Europa, mer avhengig av å holde USA nærme oss, så er det for eksempel betenkelig at vi fremdeles opprettholder en flust av store ambassader i Afrika sør for Sahara, mens vi legger ned generalkonsulater i USA og legger ned ambassader i Europa. Den type tenkemåte tror jeg vi må gå bort ifra, for det er egentlig bare et overskuddsprosjekt. Men det er jo en ganske radikal endring når dere foreslår å kutte en tredjedel av hele bistandsbudsjettet og legge ned Norad, hvor den fremste fagkompetansen i Norge er for å bidra til global utvikling. Og bistand er jo ikke bare noe som er moralsk riktig og noe som er symbolpolitikk. Det er jo i aller høyeste grad også sikkerhetspolitikk. Ikke sant? Og når nå Kina og Russland, to for oss farlige sikkerhetspolitiske aktører, øker innflytelsen og tilstedeværelsen sin i Afrika, og så skal vi kutte i bistanden og trekke oss ut, så etterlater jo det et maktvakuum nettopp til autoritære stater, og det tror jeg er en utrolig lite smart strategi, og som også viser at bistand i aller høyeste grad også er geopolitikk. Nå skal jeg være partipupper, som det heter på nynorsk, og stanse dere der dere snakker varme, for tiden er ute. Hans Jakob Thomsen, første nestleder i Unge Venstre, Ola Svenneby, leder av Unge Høyre.